ett år på folkehøyskole, Kari. Hvordan har det vært? Det har vært veldig bra. Fortell, hvorfor har du bedt gjengen opp hit? Nei, vi fikk jo ikke den avslutningen vi ville ha på folkehøyskolen, og ble jo avsluttet med korona og karantenetid. Så jeg valgte å be noen venninner og bekjente opp hit nå i sommer da, for å samle de og kunne snakke sammen og møtes. Avslutte skoleåret? Ja. Jeløya, hva har det betydd for Kari? Det har betydd veldig mye. Lærerikt, minnerikt, nye venner og nye plasser jeg ikke har vært på før, og nye opplevelser. Kari, alle har fått en utfordring. To ord fra dialekten de som ikke jeg skjønner. Tupping. Og det betydde? Fornærma. Ok. Og? Ballint. Og det betydde? Vanskelig. Det beste med hjemplassning, Kari, hva er det? Natur, og at det ikke er så stort. Neste år, hva skal du gjøre da? Da har jeg tenkt meg til Sogndal, og håper på å komme inn på barnehagelærer, kanskje. Men vi får se hva planen blir videre. Lykke til med livet ditt, Kari. Takk.